Thank you.
Nå jeg egentlig klar til å forlate Hurtigruta forresten, ja. Det ikke så lenge før vi legger i land i Torvik. Nå vi riktig nok litt forsinket. Vi skulle ha vært her i Torvik 7:15, men det var så fryktelig mye last og folk som skulle på båten i Måløy, sånn at det tok litt lengre tid der. Det Dag Harald og jeg skal nå, da, det å få en liten luftetur på en gummibåt, og så skal vi til Fuglefjellet Runde for å oppleve litt av fuglelivet der. For vi skal gjøre opptak til et ut i naturen-program som kommer senere ut på sommeren eller tidlig høst. Og kanskje kommer det noen glimt mens vi seiler på denne ruta også fra Runde. Men altså nå gjør vi oss klare. Det gjør vi.
Pass nok da ut. Pass på. Pass på ut. Tack.
til Herøy. Thank you.